Vamos a vencer. Vamos a vencer. Vamos a vencer. Tilbake på studio. Holder på med noe CNC-greier her. Blir veldig bra. Driver og lager en lysspill. Det her tenkte jeg skulle henge utenfor døren. Og det her er det jeg holder på med som er centerlines til dette skiltet her. Så der er et gammelt lysspill som jeg har hatt i 10 år. Og nå skal jeg få endelig få lyse det. Ok, så her har jeg laget filen som jeg kutter ifra. Begynte i Illustrator. Så har jeg tatt og tracet alle bokstavene fra foto, og så har jeg dobbeltsjekket mål og justert det. Laget senterlinjen som var der hvor det skal ligge ledd neon. Og så har jeg laget alle bokstavene her, poppet de da fra Illustrator og over i Parallels Desktop hvor jeg kjører Windows. Fordi det er Windows-basert selve CNC-kutteren, så jeg kan ikke kjøre det rett fra Mac. Og her har jeg laget da neonbokstavene her, og her er de andre lysskiltene jeg har laget. Og alt det her da, det må liksom kode på hvilke tykkelser på freset som skal kutte hva og så videre, når du er klar for det. Så det her er previewen, da ser du plata, en 22-244. Gjøre en rundown, så nå viser den hvordan den skal kutte ut da, de forskjellige filene. Så sånn her blir det forskjellige skikkelser fra 6 mm, 8 mm og 12 mm. Så nå har jeg den her i 3D her, så jeg kan sjekke ut hvordan det blir. Og da ser jeg for eksempel at jeg har kuttet helt igjennom rundt bokstavene her. Da går det tvers igjennom, mens i senter av bokstavene så er det bare en grop hvor jeg skal feste leddene i da. Men det tar lang tid å kode en sånn her fil, altså få det riktig og sånn, så noen ganger så er det sånn, shit da skal jeg bare ta frem stikksaken, da hadde det blitt ferdig mye fortere. Men du får en annen presisjon da, det gjør det. Jobb er jobb. Så nå er det høst, klokka er bare 5, det er ganske kjipt mørkt allerede, så jeg har bare hatt på litt sånn koselig belysning her inne på studio. Samme ute på arbeidsrommet. Så det er digg, ass. Det føles ut som det er midt på natten, og det tar litt tid før det vender til det der høstlyset. Da er den faktisk ferdig, alt er kuttet ut. Her er alle bokstavene. Nydelig. Veldig bra jobba. Så det her er det igjen, ikke sant? Den skal da på der, ikke sant? Hei. Sitter jo som et skudd der da. Jeg har gjort den sånn at den blokker ut de gamle sporene, og så bruker jeg bare de festene der fra baksiden til å skru disse her fast. Så da kan jeg når som helst jeg vil i fremtiden, hvis jeg vil ta det tilbake til glassneon, så kan jeg bruke det samme uten at jeg lager noen nye hull eller noe i det her. Så det her blir helt konge, ass. Ok, ny sjanse. Det viste seg at jeg hadde glemt noe på filene til ramma til de små lysskiltene. Så da fikk jeg laget det og kjørt ut det. Så det her er da fronten. Det her er da sideveggene, og det der er bakplata. Jeg gidder ikke å frese ut hele gropen i bakplata, så jeg bare vipper av de her med stemmejern senere. Det er easy peasy. De tre sammen, boom, sandwich, lite lysskilt, det blir jævla bra. Ok, da er det bare å begynne å produsere. Da er jeg klar for litt action. Da er jeg klar for å få ut disse to små skiltene. Det sitter noen sånne tabs inni sprekkene som gjør at bitene ikke skal skli på seg, så de må jeg slå gjennom med huggeren.
Og så skal jeg fjerne de bitene her. Og da blir de 3 pisene til sammen et lysskilt, men jeg må selvfølgelig til slutt støpe epoxy inn i sprekkene her da. Så let's go! Litt musikk må jeg ha mens jeg jobber da. Så det her blir et lite lysskilt. Lyset kommer selvfølgelig ut i sprekkene her. Og så bak her nå, så det da et rom hvor man kan ha plass til å ha en lyskilde. Perfekto! Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Ok, det ser bra ut. Alle pissensene på. Så det bare å begynne å legge de på. I og T. Se på der da. Ser helt rått ut allerede, selv uten lys. Tenk deg med lyset det her da. Veldig bra, almost there. Bare 20 timer med lodding igjen. Ok. Da det bare å få skrudd ut alle de gamle festene, skru fast den ramma på skiltene og begynne å legge opp ledd. Det ikke bare. Jerk it out. Jeg tror ikke jeg trenger å filme alt det her. Så vi gjør bare sånn. Da sitter alle bokstavene fast. Det ser helt nydelig ut. Da det bare å gi seg for i kveld, tror jeg. Kom tilbake i morgen. Og det så kanskje ut som det gikk fort på film, men det her tok faktisk jævlig mye lengre tid enn du skulle tro. Da skal jeg hoppe videre på skiltet her nå. Og løse hvordan jeg kommer til å lodde eller kutte stripsene. Få for det skiltet. Jeg driver og vurderer om noen av leddene skal gå utenfor skiltet, bare henge ned fra skiltet, for jeg tror det kan bli ganske fett. Så det må jeg bare ta en avgjørelse på. Og ellers så støpte jeg det skiltet her i går, så skal jeg også jobbe litt videre med. Let's go! Ok, jeg er vel nødt til å dra ut på elektrosjappa, for jeg trengte de her. Masse små, tynne kabler, for jeg har bestemt meg for å lodde fra punktene på hver ledd, så jeg faktisk kan bryte opp ledden. Det blir for mye hvis alle bare skal være lange og henge og flagre, men kanskje noen av de skal gjøre det, vi får se. Så nå er det bare å begynne å lodde. Det er nesten som mikrokirurgi. Og, sjekk her. Kult Peachy. En ny smak fra Kult. Og det er ikke noen Nix Edition, men jeg har faktisk designet den her sammen med Kult. Det er Peach Asses. Så hvis du bare liker pupper, så er kanskje ikke den her noe for deg. Hvis du liker en sexy rumpe og ferskensmak, da snakker vi. Og det er faktisk veldig god. Litt koffein er digg. The universe told me, put it in a love song. Se her da. Det her tok kanskje 45 minutter. Men det skal bli jævla bra. Og jeg må gjøre det her 6 ganger. Uff, hardt liv. Loddingen funket. Jeg har fått lys i D-en og I-en, så nå skal jeg videre på A-en. Og jeg lagde en skisse først, og jeg tenkte det skulle drysse ned med lys fra blø ut av kantene på et par av bokstavene. Så har jeg oppdatert den litt, så ikke gjør det like mange steder. Så det her er den tegningen jeg går ut ifra. Så derfor tenkte jeg at A-en bare skal blø nedover sånn. Så er det ikke bare å kjøre på videre nå. Ok, nå har vi kommet frem til M-en. Lukas har kommet, han har hjulpet meg å kutte til stripsene. Det blir bra der da, Lukas? Jævlig bra. Hva synes du om den nye kullsmaken? Jævlig bra. Jævlig god. Ja, det ser bra ut det her, Lukas. Ja. Veldig bra jobba, det er bare å få på han da. Da har jeg faktisk fått koblet alt. Det eneste som er igjen denne 6-lederen her, skal ned og opp, ned, inn og kobles på strøm herfra.
Da har du lys i alt, så det neste du ser dette vakre kunstverket. Må kutte vi inn til det nå. Superfornøyd. Da var det ferdig. Bare få det opp på veggen. Ok. Da jeg sauset opp litt epoxy her, nå er jeg i gang med å støpe fast den senterlinja som pølsa som er støpt, litt ut. Jeg bare heller over mer hvit epoxy. Så har jeg tettet det fra baksiden, så epoxyen har ikke noe annet sted å rømme enn å begynne å bygge seg opp i sprekkene. Det her tror jeg kan bli jævla rått. Det tror jeg en teknikk som jeg må lage et svært kunstverk i, for det her har jeg ikke sett før. Jeg bare bruker denne gamle suppegryta her, ikke sant? Så vet jeg at det blir sauset og bra. Ok, nå har vi fått bygget en lysboks til nikkskiltet, dørskiltet. Og jeg har penslet hele en runde med epoxy, så det skal bli vanntett. Så her ser man jo med lyset, men etter hvert kan man også bytte farge i lyset. Så da er den nye shopshine egentlig klart for å komme opp på veggen, ass. Bra jobb, Arthur. Hallo, Lukas. Halla. Hvordan går det? Det var bra, sliten. Bra. Lukas har vært i bakken i dag. Let's go! Hallo. Da har jeg endelig fått montert opp det lille dørskiltet. Skal jeg prøve å få lys i det. Eller kanskje litt der. Ok. Da er det bare diamantskiltet igjen, da. Ja. Diamantskiltet blir litt hardere. Kan du montere det for meg, Lukas? Ja. Du ser så sliten ut der. Du må få i deg noe mat og noe drikke nå. Ok, da er jeg her med min gode mann Lukas. Vi skal prøve å montere skiltet alene i dag. Flimsig og litt sånn vanskelig å henge opp det skiltet alene. Og vi vet ikke helt hvordan vi skal feste og sånn, men i dag skal det opp. Eller hva sier du, titten deg? Det blir jævlig bra. Ja, veldig bra. Se nå. Ja. Det er bra jobba! Her ser det ut som 1 million, men vi må bytte farge på det, for det blir litt vel voldsomt når det er helt hvitt. Ok. Fy faen. Så jævlig etter. Men da har jeg det her. Se nå. Nå begynner det å varme. Nei, ikke like kaldt lenger. Se her nå er studio klart. Lukas, ser ut som 1 million. Jævlig bra. Ok, så over døra, nikkskilt, her borte, diamanter. Jeg har en gul til rød fading her nå, jeg vet ikke hvor bra man ser det på kamera, men... Og så kan jeg også bytte farge på det. Og han fyren som står i vinduet her gjør at ingen får lyst til å ta innbrudd, ikke sant? Sjekk her nå, nå ble det fint her. Lukas har jobbet som en slave og en ekte bror. Og så er han sammen med meg, så har vi gitt seg og sparket og malt hele veggen her. Og nå ser det helt nydelig ut. Og Julian og Henny har hjulpet å kurere veggen og dekorere. Og Julian har satt opp litt skulpturer på sidebordet. Og vi har fått nytt lysskilt ute, så nå er det klar for et viktig møte i morgen. Lukas, tusen takk for jobben. Bare hyggelig. Veldig godt jobba. Takk. Jeg skal anbefale deg til andre som skal pusse opp hjemme. Tøyen! Vi har et firma som heter Tøyen Svartmaling. Hvis du trenger å få malt, bare ring. Bra nok.